Hei! Det er ganske kult, jeg har fått med meg en guide. Vi får oversette det etter hvert, men i alle fall Amsterdam og Nederland er helt nydelig. Jeg tror ikke jeg vil ikke betyde en punkt det heter. Det er bra til etter, og så, ja, da var det sitt. Det har jeg lært til meg. Det er hundefunte. Du er hundefunte? Nestund måtte presenteren und Landdienstamten und Flügel. Ah, schieben Achadere. Ah. Du behalt Lücke? Ah, Lücke. Ich wollte gerade in Englisch Coffee Shop.